Okay. Jeg er glad i pappa som et menneske. Jeg er glad i pappa som et menneske som jeg kan få veldig vondt av, men har lært meg å forstå at han har hatt et godt liv og mye bedre enn han på mange måter egentlig kunne endt opp med. Han har fått en sønn, hatt en kone og hatt det fint. Fordi han er så skadeskutt og så avspaltet på mange måter fra noe som helst egentlig ekte der nede. At jeg har hatt veldig vondt av å tenke at det menneske, ikke som pappa, ikke fordi det er pappa eller en person jeg kjenner så godt, men at bare et menneske kan være så kjørt. Akkurat som at du kan se en uteligger da, som gjerne er litt eldre, hvor du kan tenke at det er det livet, liksom. Det er livets gang. Og det livet skal bli, det blir det. Og det er mye de ikke får oppleve, men de har jo et helt annet liv. Jævlig bra en biceps. Nå så vi jo litt stilig ut da. Det kunne vært et rockeband. Jeg vet ikke hvor, ja, det begynner å bli en viss queen-faktor på jula i hvert fall. Jeg får også det, jeg må rydde litt. Sånn. Ja. Ja. Sånn. Men sånn... Ja. Er det liksom... Jeg lurer på om jeg hadde skammet meg hvis mamma hadde sett det. Tror du halv liter, jo? Ok. Jeg lurer på det. Jeg vet ikke. Ja, visst. Om, på en måte, for her er det jo frotse. Her frotser du i, du får folk til å gjøre et eller annet. Du får folk til å snakke om et tema, du får folk til å utlevere seg. Ja. Det er noen mekanismer som er på spill. Ja, det hadde jeg synes vært litt, skammet meg litt. Ok, ja, for her er jeg helt skamløs, liksom. Dette kunne jeg lett vist til familien min, og de hadde syntes det var lettest, tror jeg. Til og med pappa da, som jeg har rart forhold til. Jeg må bare ha oppmerksomhet bittelig. Jeg må si en ting er at den her har blitt veldig varm og veldig ekkel, og er litt sånn sølt. Kan vi la den stå inn i hjørnet? Det andre er at det var veldig vanskelig å tisse. Jeg klarte veldig lenge på slutten sølt av bittelighet. Så det er litt tiss i hjørnet nå. Så den skal bort her, så bare litt tiss der. Kan du sette den i hjørnet? Noen synes den er veldig mye her, men det er maling. Ja, så den er veldig ekkel. Nå er det guttastemning her også. Nei, det er bare tiss. Oi, strobe! Fucking! Det var sykt. Det var helt sykt. Oi, Nei, det er musikk. Nei, nå ble det lettere å snakke om skammen. Ja. Men jeg synes jo at skammen er også noe positivt. Kanskje i en eller annen meget godt tilrettelagt verden. Eller dårlig tilrettelagt, alt ettersom. Kunne jobbet som sexarbeider. Du spør meg om det? Ja. Det kunne jeg. Ok, men hvor langt ifra den settingen du er i nå, er sexarbeidersettingen? Hva skal til? Altså, hvorfor? Fortell litt om det. Hva skal til? Jeg tror det er en drittjobb, ass. Jeg tror det er en litt kjip jobb. Hva er det som fikk deg liksom til å... i det hele tatt liksom gå i det tankesporet? Eksponeringer, og også... Er du ekshibisjonist? Jeg har nok litt noe ekshibisjonistisk i meg. Ja, og ønsker om og det å kunne leke med sånne ting. Det går inn i det mørkere. Det går inn i noe av det mørkere på en måte i meg. Sier du, er det for deg, er det bare et tankeeksperiment? Eller er det noe du genuint kan tenke at det kunne jeg sikkert ha gjort? Ikke sikkert, men jeg satt hjemme med en hore jeg hadde kjøpt. Nei, jeg satt hjemme faktisk på en kveld hjemme hos oss, hvor vi var liksom en gjeng som satt bare rundt et bord og... og begynte å prate, og en veldig fin gjeng. Kommer to nye stykker opp som jeg aldri hadde møtt. Begynner å prate om energier og ting, og fuckings numerologi, og gud vet hva, rare alternative spirituelle ting. Alternative, vet du. Og så sier hun ene at hun plutselig... I den sammenhengen der, så har jeg tatt noe av dette jeg har lært innenfor den formen for spiritualitet inn i mitt yrke. Hva er den formen for spiritualitet? Et eller annet hun snakket om da. Hun var inne i numerologi, for eksempel. Så hun sier den formen for spiritualitet? Ja. Ok. Så sier hun at jeg gjerne skulle...
jeg hadde begynt å ta det inn i det, som er det blant annet jeg jobber med. Så jeg sa, ja, kult, ja, hva kan det være og sånn. Nei, tantrisk sex, da. Inn i ditt yrke. Ja, ja, jo, jeg selger jo da sex, da. Og så har vi en sånn samtale som jeg merker på en måte er en sånn pirrende idé, som rører borti et eller annet inni meg, som jeg synes er på en måte veldig spennende, da. Og da sier jeg høyt til de som er der, sånn, det, i hele den setningen der, da, om at innenfor den sammenhengen, kunne jeg plutselig blitt interessert å høre mer om det her. Og hun er veldig sånn, ja, hvis noen lurer på det her, sånn, så kan vi sette opp en sånn, så kan vi hjelpe dem å lage en profil, og innenfor de riktige safe greiene, og hun er sånn som er i en sånn, hun hjelper alle, altså de prostituertes fagorganisasjon, som det selvfølgelig heter. Det var det som skapte noen tanker rundt det, og selvfølgelig da en livsstil og mennesker i livet mitt som ikke ville likt menneske. Hvis du først skulle ta betalt for det da, og dette er jobben din, ville du da kunne strukke deg til å ta med gutter? Nei. Aldri? Jeg hadde en lang samtale med henne om det. Hun lurte ikke... på hva ville du vært åpen for, hvor stor marked ville du hatt. Så da hadde du ikke vært bifil? Du hadde ikke vært arbeidsbifil engang? Nei, det ville jeg nok ikke vært, tror jeg. Jeg hadde en samtale med henne, hun prøvde å liksom, hva, for det, da ville du få et enormt mye større marked, så var jeg sånn, men er nok? Da, nå er det helt... skuffa for jeg hadde kjøpt deg på flekken. Altså. Ja, ja, det er klart det. Jeg hadde såkt med den så billig til deg, så. Og så skjønte jeg at, så jeg, det må da være et ganske stort marked for damer, sikkert, som gjør, vil det, da, helt sikkert. Men det er selvfølgelig mindre enn menn. Det er jo en kjent sak. Og jeg ville i hvert fall aldri blitt såkalt tatt i noen grad. Blir pult i ræva, liksom. Men gjerne i kjeften. Nei, men også kanskje i en setting at man kunne gjort noe med en mann som veldig givende. Frister meg veldig mye. Det er klart det. Særlig det her. Du sier at du er jo ikke en mann for meg akkurat nå. Og det tror jeg egentlig ikke ville skjedd, men der og der i øyeblikket så gjorde man tanke om at det hadde ikke vært helt fjernt for meg. Det er godt betalt, sier. 30-årskrisen din. Jeg kunne jo ikke jobbet som sexarbeider. Du kunne ikke det? Nei. Nei. Jeg kunne ikke det. Nei, jeg tror ikke jeg kunne gjort det. Jeg har en fascinasjon for det. Kjære Julian. Men så fort jeg begynner å dykke inn i det mer... aktuelle eller selvmordnerende. Nei, det blir for skummelt for meg, altså. Tar du litt sånn her? Hæ? Ja, jeg blir redd, jeg. Da, det er det høres sånn. Helt... Det er for mørkt for meg. Men jeg ville tatt på armene. Ja. Ikke på magen. Jeg har jo magen bar. Ja. Ja, liksom da der, får du brun mage i morgen. Jeg får brun mage i morgen? Mm. Ja. I morgen, ja. Litt i kveld, mer i morgen. Hvis jeg skulle vært sexarbeider, så skulle jeg vært en ekstremt lukrativ. Ja, ja, det er klart. Sånn meget high-end. Ja. Det er en kjempebra utestegkonsept, da. Ja, det er det. Du løser opp, så du bærer opp 3 og 3 eller 4 og 4 i sånn her opp. Og så får du sånne her ting inn. Ja, det synes jeg er skjultestem. Du betaler bare 150 på hele opplevelsen. Kanskje mer fellere. For å si det sånn, så har jo skam er jo, veldig mange er opptatt av skam akkurat nå. Og skam er et sånt tema hvor ingen skal skamme seg. Hvis du ser i avisene, så er det sånn her, ingenting er skam. Ja, du skal ikke skamme deg, du skal ikke skamme deg. Alle sier det. Det er veldig trendy at du ikke skal skamme deg for noen ting. Og der er jo, jeg tenker jo ofte at, jeg er jo redd for ekstremene. Jeg er redd for den ytterpunktet på den ene siden, og ytterpunktet på den andre siden. Og sånn sett så er jo, kanskje for meg da, så blir jo jeg tilbøyelig når jeg hører at ingen skal skamme seg over noen ting. Så blir jo jeg tilbøyelig til å si at skammen er også det som holder, holder oss, ja, som holder samfunnet litt på plass. Pappa, altså er faren din, altså jeg kjenner jo ikke til faren din i det hele tatt, men altså nå beskriver du han jo som om han er veldig rar. Altså for bare sånn, ordentlig, litt under overflaten så er han er veldig syk. Ok. Han er egentlig veldig syk, ja. Men det, da går vi veldig dypt ned. Han er på overflaten veldig snill og tålmodig og på mange måter veldig smart, men i noen sånne der, jeg tror at han fungerer som en psykoanalytiker, for han opererer utifra liksom tablåer av ting.
så han kan hjelpe noen. Og jeg vet ikke hvor flink, det et spørsmål, hvor flink psykoanalytiker kan du være når du har så lite tilgjengelighet i forhold til deg selv da. Men han jo kjent som en jævla flink lærer for eksempel for psykologer. Men jeg tror han kan forstå, høre og hjelpe utifra liksom, konsepter innenfor psykoanalysen for eksempel. Men han har jo på ingen måte noen evne til å fikse noe som helst opp i seg selv. Fordi det har blitt for knudret og rart og nedtrykket og rart. Men nå sier du jo på en måte bare masse... Om pappa. Altså, jeg kjenner jo ikke faren din i det hele tatt. Eller ikke forholdet hans noe særlig. Nei, jeg kjenner ikke relasjon mellom det. Jo, men jeg tenker jo litt sånn her, for nå høres det jo ut som du beskriver en fyr som er... som bare er vanskelig. Er det, har du ikke hatt noe, liksom, har du ikke noe fint? Altså, jeg ville jo tenkt hvis man, altså, som selv... Altså selv med foreldre som er på en måte vanskelig å vrange da, så er det jo, altså når man forteller en historie da, så kan man jo enten fortelle om noen av de fine tingene, eller noen av de tøffe, og man, du på en måte hoppet rett til psykologien, til de tøffe situasjonene. Jeg spurte på en måte hvordan er det forholdet ditt til faren min, og så bare hoppet du rett til de sånn helt sånn der, altså litt sånn darke, litt sånn, men er det... Men det tror min måte å svare på noen sånne ting går via noe sånn analytisk noe som vi snakket om i sted, en sånn jeg prøver å forklare hvorfor han er sånn som gjør at han er sånn som har hjulpet meg å forstå det jeg kan leve med, hvordan det har påvirket meg, og sånne type ting. Men det er, mitt forhold til pappa er så linket opp i en eller annen, og er tålelig fordi jeg har forstått det. Det er derfor jeg går rett dit. Men pappa er, jeg er glad i pappa, han er glad i meg, og han er veldig ekstremt snill på mange måter. Altså han er jo til det ekstreme veldig, veldig på en måte passiv og jævlig tålmodig, og bare prøver å please et eller annet for å unngå konflikter da. Så da blir han også veldig snill på en måte. Og så er mitt forhold til pappa helt 100%. Surfer i overflaten av en relasjon. Ja. Det ligger kun der, og de gangene jeg... Jo, men sånn, hva er det dere... Hva snakker dere om, liksom? Altså, er det helt vanlige samtaler? Er det... Ja, på en sånn veldig provosert, rart måte. Lage av middag, eller er det, snakker dere noe om hvordan man har det som menneske? Eller? Nei, ikke sant? Det, der vil man komme inn på noe som blir en veldig rar samtale, fordi det er så ladet, egentlig, fra min side. Så er det jo sånn... oppgjøret jeg har skjønt at jeg aldri kan ta med han. Men, vil, altså, men du har lyst til å snakke med han om andre ting? Ja.